Det kan være krevende å være arbeidsgiver. Har du kompetansen som trengs? Lederes mangel på kunnskap innen arbeidsrettens lover og spilleregler fører til at mange arbeidstvister havner i retten. Målet med kurset er å trygge ledere i prosesser og rammer som gjelder på arbeidsplassen, og forstå hvorfor det er viktig å følge regelverket dersom en tvist skulle havne i domstolen, og hvordan man kan forebygge eskalering av en konflikt. Ta kontakt med Norsk Interaktiv for mer informasjon.